på høstens første øving med koret Crescendo. Rustne feriestemmer skal mykes opp igjen, og nye stemmer skal finne sin plass i koret. Crescendo er det yngste koret på Andes. Hva er det som skiller dem fra de andre korene? Det kan dirigent Kjersti Årsandøy svare på. Vi hadde lyst til å synge litt artige sanger, litt friske sanger, litt moderne sanger. Det kan godt være gamle sanger, men det måtte være noe som var litt lett å synge. Noe som man gjerne kjenner igjen. Altså. Men det å synge i kor er vel ikke bare øving, øving, øving og øving? Vi er invitert på et treff nå, til Harstad. Så vi får se om at det blir vår tur til å fære på det første treffet. Vi må jo nesten være litt jevnt fordelt når det gjelder stemmene og sånn, for at vi skal kunne stille opp som et kor. Så vi får se. Og vi har hatt en musikkkafé, og det vil vi sikkert la flere ganger. Det blir liksom løs, sluppen, og så får vi inn litt penger. For kor trenger penger til noter, for det er ikke gratis med noter. Det er masse kvinnfolk med her. Men hvor er mannfolkene? Nei, jeg skjønner ikke. Jeg vet ikke om det er noen mannfolk på Andes. Nei. Ja, vi har en par stykker til. Jeg vet ikke om du så hvor mange som var med. Jeg tror det er ca. 6-7 manner mot oppi 30 damer. Så dette må jo være en ypperlig plass for mannene å få lov å rope ut. Du hadde jo oppfordring her i sted til damene. Ja, jeg synes jo det at de som hadde en mann som satt hjemme og ikke gjorde noe, han kunne jo godt komme på korøvelse. Men mange av de mannene sitter gjerne hjemme på seg ungene, mens kjæringa er på kor. Så der, ja. Ja, det er vel kanskje der det ligger. Kor er det man fyrt av uten lov.